Velkommen til bokbussen Rød og Blå, læremiddelet som lar elevene lese småbøker selv. Her finner du 48 bøker indelt i to nivåer, nivå 1 og nivå 2. I menyen kan du velge blant ulike funksjonaliteter. Trykk på pilen for å begynne å lese boka. Klikk på bussikonet og få tilgang til menyen. Bøkene innlest på 12 språk samt widget symbolspråk. Du kan bytte språk mens du i boka. Elevene kan lese inn bøkene selv og lytte til opptaket. De kan også velge å lese boka med eller uten lydstøtte.